Hei, Renate. Takk for sist. Jeg vet ikke om du husker det, men du har faktisk lånt en vest av meg for 2 uker siden, og jeg har ikke fått den tilbake enda. Og du svarer ikke på meldinger, og ikke på mail, og tar ikke telefonen. Does this look familiar to you? Stemmer det. Dette er nemlig din, som du har glemt hjem til meg. Simple. Brightening, cleansing, wimp. Brightening, cleansing, wipes. Hvis du vil ha tilbake resten av det som er inni her, så har du å levere tilbake vesten min så fort som overhodet mulig.